vi? Nei, hvor vi hen nå? Hvor vi? Ja. Skulle ikke være her, vi? Nei. Det helt øde her, midt i ørken. Det en dør. Yes! Det en dør. La oss se hvor den tar oss hen. Hjertelig velkommen til Las Vegas! Stedet hvor du blir blakk. Sin City! Dette her byen med kasinoer, gambling. Dette her stort, større enn størst. Dette her kan bli helt fantastisk vilt. Og vi sa det før vi kom hit at alt som skjer her skal ikke snakkes om, men nå det jo på film. Så vi har bommet helt. Men vi skal ikke bare ha det gøy, spille kasino, gjøre oss helt blakke og få gjeld resten av livet. Vi skal også kjøre busser, vi skal finne busser. Klikk på knappen her nede, den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer her i Las Vegas og resten av vår reise her i Amerika. Det her blir gøy! Da vi altså inne på et av de enorme hotellene her i Vegas, og vi skal nå ta en monorail fra et hotell til et annet. Vi vet ikke helt hvor vi kommer og hva vi skal. Ikke anelse. Vi har funnet ut at det i hvert fall 3 monorail i området. En av de på den gode, tradisjonelle måten med betongskinner, og de 2 andre de metall og drives med vaier. Nå har vi prøvd å finne disse monorailene her i byen, og det jo som vanlig elendig skilting. Så vi har lett, men etter en times tid med å gå rundt omkring i området her nå, så har vi funnet en stasjon. Ser jo ganske kult ut her da. Det gjør det. Det ser ut som en ganske romslig og stor stasjon. Og bare med å tenke på at denne her går jo bare mellom 3-4 hoteller. Og det jo det at vi har funnet ut at alle monorailene går jo i bakgrunnen. De går jo ikke på The Strip eller nærheten av The Strip som de kaller det her, men rett og slett bak hotellene. Og enn så lenge har ikke jeg sett noe betalingssystem her, så det kan være at denne her gratis. Vi liker ting som gratis. Her ser vi vaiersystemet og hvordan ting driftes. Og så det litt sånn små, søte tog også. Jeg synes de virker litt kule. Og her det altså ikke betalingssystem i det hele tatt. Det bra. Da skal vi på en liten monorail-tur. Den første av 3. Veldig greit måte å ha sanntidssystem. Her står det at neste tog kommer om 6 minutter, så det veldig godt organisert. Det bare synd at det ikke finnes noe skilt til toget før du ved stasjonen. Ja. Da var vi ombord. Det veldig liten, men det god plass her. Og her det jo åpent også, så her kan man jo se rett frem. Dette her jo et autonomt system, så dette drives av vaiere. Her det ingen fører, ingenting. Vi jo vant til litt autonome tog, for eksempel i København, fra Kastrup inn til København sentrum. Det begynner å komme mer og mer, og her det tydeligvis veldig mye brukt. The tram is now departing. Men det ikke monorail, det 2 skinner her, så dette her faktisk en trikk. De kaller det for tram, så vi har lyvet. Nei, det faktisk ikke det. Det så litt sånn ut på avstand. Helt du hører det ikke selv om du står helt inntil på utsida på skinnegangen. Nei, men da får vi gå og se hva vi finner nå. Vi vet jo ikke helt hva dagen bringer. Vi jo ute i dag for å teste transportløsninger. Nå har vi testet en av flere, og ja, det kommer nok en buss i løpet av filmen også. Det hotellet vi kommer inn i nå, det jo kjent fra en god del filmer. Og når du tror du har sett alt i Vegas, så kommer vi inn i et bygg hvor det plutselig en Kina-verden. Altså, hva skal man kalle dette for noe? Det virker som at det en utstilling på grunn av at kinesisk nyttår, det gikk jo over i tigerens år. Så, og det så jo, det var jo en tiger som stod der og drakk vann. Så jeg tror dette en utstilling som feirer det kinesiske nyttår. Jeg har sagt det siden jeg kom hit, jeg har undervurdert Vegas så til de grader. Jeg trodde dette her var bare en stripe med masse hoteller, kasino, men det så mye mer. Dimensjonen her en annen verden. Jeg mektig imponert, og jeg blir blåst av banen hver gang jeg snur meg rundt og ser til høyre eller venstre i den byen her.
Her ligger jo alle de butikkene vi handler aller mest på. Det gjør de på rad og rekke. Så her er det bare frem med kredittkortet. Noe av det jeg liker best med Vegas til nå, er at det er bygd så fint at du kan gå fra hotell til hotell, fra kjøpesenter til kjøpesenter, ta en monorail mellom ting og tang. Du slipper i prinsippet å gå i gaten i det hele tatt. Og det er deilig, fordi det er lange røde lys, det er mye trafikk, det er biler, det er støy. Her går du bare og menger deg med fiffen. Og det er jo en lett blanding av alle slags typer mennesker her. Fra uteliggere til de rikeste av de rike. Ja, dessverre er det en veldig stor andel uteliggere her, og det setter en dempe på stemningen etter min mening, altså, det gjør det. There you are, there was so much reflections here. Congratulations, you have eyes. What kind of tickets do you have for tonight or tomorrow? Da har vi bestilt billetter til show i kveld, et show som heter Absint. Jeg er ikke helt sikker på hva vi har bestilt billetter til. Ikke heller, men det skal være litt sensuelt og litt morsomt og litt akrobatisk. Så dette her skal bli en opplevelse ut av det like. Ja. Og nå står vi foran Hotel Cæsar. Og vi tenkte å se om Anker Hansen er hjemme. Her er vi jo på Cæsars palass. La oss se om dette er et hjem for oss og et hjem for deg. Dette er jo også hotellet de brukte i filmen Hangover, så dette her kan jo bare gå ordentlig, ordentlig dårlig. Tror du det var her Cæsar virkelig bodde? Nå er vi her, på Flamingo. Dette hotellet her er jo legendarisk, og det er jo et av de mest kjente hotellene. Til og med jeg har bodd her. Men du har jo ikke skrytt så fælt av det. Nei, er det et av de hotellene jeg virkelig ikke har lyst til tilbake til, så er det Flamingo. Men de har jo en veldig fin hage her. Her har jeg tatt mange fine bilder. Noen av de aller første Instagram-bildene mine kommer herifra. Og her har de jo faktisk ekte flamingoer. Vi er på vei til å ta en monorail, og bak deg, Tom, så har vi containere med flasker og søppel og drit og parkeringshus. Vi er på baksida. Og dette her er så upraktisk, altså det er så synd. Det hadde vært mye bedre om de enten hadde gått gjennom hotellene, eller om de hadde gått på The Strip på en eller annen måte. Fordi når du står her, så står vi jo i slummen av Amerika, tenker jeg. Og så går du 2 minutter den veien, så er du i det rikeste, flotteste, mest luksuriøse området, kanskje i hele verden. Det er veldig kontrast. Men fordelen med denne metroen her, det er jo det at han strekker seg jo stort sett over hele The Strip. Og så stopper han med de store hotellene. Det som jeg legger merke til nå når jeg ser på stasjonen her, vi er jo rett på siden av stasjonen. Men inngangen til denne stasjonen er helt i enden av det kvartalet her. Nei. Ja, så først skal vi altså gå noen 100 meter bortover, og så skal vi tilbake igjen for å komme opp på perrongen. Og det er lite passasjerer som tar den. Og det kan jo være fordi at du må gå via søppelcontainere og garasjehus for å komme deg til stasjonene. Det er så uattraktivt å komme seg til stasjonene at jeg får ikke sagt det. Ja, vi får se om vi finner en dør. Der er det jo en dør. Hvorfor kan ikke bare den være åpen? Her kommer det ut nå. Det var en dør. Så den døra prøver vi. Vi må ha billett. Det er altså $5 for en reise. Da border vi en ordentlig monorail. Trivelig. Så da er vi inne på monorailen, og det er en ganske liten vogn. Det er plass til kanskje 15-20 sittende, og så er det plass til ganske mange stående. Men det er ganske mange vogner, sånn at du har en grei kapasitet. Men som du ser, det er absolutt ingen mennesker ombord. Og det hadde kanskje vært bedre om det var lettere å faktisk finne fram til monorailen, sånn i utgangspunktet. Når vi kommer ut av monorailen, så må vi faktisk gjennom et kasino. Utgangen går via denne gedigne kasino her i MGM-hotellet. Og her også er det jo musikk og stemning overalt. Du får aldri et øyeblikk til å slappe av her i byen. Så vi er ute og reiser med en dobbeltdekkerbuss
i Las Vegas. Ja. Og det er jo en prosess som ikke er gratis. Vi har billettmaskin her, og så lenge bussen ikke kommer sånn hele tiden, så kanskje vi skal få kjøpt den billetten Ja, vi gjør det. ganske raskt. Da er det touch the screen, 2 av den, $6, 2 timer. Og vi klager på prisen hjemme i Norge. Dette her er jo helt ekstremt. Altså, maskinene er så treige. Nå står det at vi har fått billetter her, det har vi. Det var 1 billett. Betalte for 2, fikk 1. Ta 1, betal for 2. Og så har vi klart å velge den ene dagen i Las Vegas hvor det er dritkaldt her. Jeg har vært her når det er 40 grader, og det er ikke det samme. Du har ikke lyst til å utføre deg mørkt. Ja, ja. Ok. Litt rart at de bruker nødblink når du står på bussholdeplass. Bussen sto på holdeplassen i en halvtime, men han fant ut nå at han ville ha. Jeg er temmelig like det vi har kjørt med i London. Men det er jo litt kult da, å kjøre ned til Las Vegas Strip i en dobbeltdekkerbuss. Jeg lurer på, er dette her mest en turistrute, eller er dette her faktisk en buss som de lokale bruker? Fordi prisene her var jo uanstendige. Det som jeg merker meg her på denne bussen her, altså når man står lenge på holdeplassen, har jo sin naturlige forklaring. Alle får inn fordøra, alle må sveipe kortet for å betale, og det tar litt tid. Hadde man hatt et enklere system, hadde man hatt kortleser bak, og mulighet til å stige inn foran og bak, så hadde det der vært mer smidig. Og alt er informasjon. Pass på, nå kommer bussen til å bevege seg. Hadde vi trodd noe annet? Det som jeg kan se, at det er jo en skjerm i bussen her som forteller hvor vi normalt sett ville ha stått hvor vi skal henne. Men her står det jo hvor vi har vært henne. Og så hvis vi sammenligner med disse her metrolinjer vi har tatt i dag, så er dette her mye mer populært. Ja, for der har det ikke vært folk ombord i det hele tatt. Da har vi Prevoster på andre siden her, det var fine. Ja. Sinnssykt, det er jo 7 busser. Og her står det i taket, Alexander Denise. Det er en ADL, ja. Da fikk vi også en liten tur i dobbeltdekkerbuss. Og jeg vil si det at det var ikke så mye skrytt av akkurat den turen der. En av de tingene som jeg også så var et problem, det er det at det er ikke noe kultur for å slippe bussen frem. Nei, nå ser vi jo det. Bussen her kommer seg jo ikke ut på veien igjen. Nei. Sånn at det gjør jo at vi går jo raskere i denne byen her enn bussen. Ja. Og det har vi merket flere ganger når vi er ute og går, at vi kommer fortere fram enn hva bussen gjør når vi spaserer gatelangs. Det var jo en opplevelse uansett. Det var jo derfor vi kom hit. Vi skal teste kollektivløsninger. Vet du hva jeg tror vi skal gjøre? Vi drar ut av byen, og så finner vi noe helt annet. Det er mye bedre. Hvordan har dagen din vært? Dagen er fantastisk, men jeg begynner å bli litt sånn sliten av å gå, så er det ikke deilig å ta seg en tur litt ut av byen? Jo, og vi har siktet oss inn på et par sånne busselskaper. Så vi har funnet et busselskap som driver med turbilvirksomhet, som vi skal svinge innom. Vi har ikke fått noen avtale der, men vi bare svinger innom. Og så har vi et annet selskap som selger brukte skolebusser, ekspressbusser og turbusser, som vi også har litt lyst til å se hva de har i hagen. Ja, det kan bli veldig, veldig spennende. Og så er det noe med det å komme litt ut av sentrum, se hva som er rundt. Og vi er jo ute for å se på busser og litt forskjellig. Og vi så på Google Maps i går at det er ikke få busser som står parkert i den byen her. Da skal det være inn der, og der er det gjerder så høyt som fjell. Oi! Og piggtråd. Så her er vi kanskje ikke så velkomne. Her er det åpning. Der har vi de bussene vi så i går. Da har vi altså kommet til et busselskap, og vi venter på tillatelse for å forhåpentligvis få filme litt busser. Og hva skjer mens vi står og venter på dette her? Jeg merker at vi snart er på vei til Norge igjen, for nå begynte det å snø her i Las Vegas. Det tror ikke jeg er vanlig. Nei, nå er det nok mange Las Vegas-rianere som er i sjokk. Ja, men da får vi reise videre i snøværet og se om vi finner noe andre busser. Vi snakket jo med en på bussen i går, en hyggelig kar, og han sa det at dette været her er veldig uvanlig. Temperaturen her er helt bak mål. Da har vi altså kjørt en halvtimes tid ut av Las Vegas. Jeg må jo si at ja, miljøet har jo endret seg litt. Det har det. Og vi kan jo se det at der er jo teltleire, der er trailer park
Folk bor altså i campingvogner og campingbiler. Så bak all glitter og glamour så skjuler det seg en virkelighet og en fattigdom. Det gjør det. Men vi straks på et senter som selger brukte busser. Så det blir spennende å se om vi slipper inn. Vi kommer jo sånn, som sagt, alltid uventet og brått på. Det litt vår stil, det. Da har vi altså møtt verdens hyggeligste mennesker. Ja, absolutt. Da vi nevnte ordet Norge, så var vi der med en gang. Det var fjord og fjeller og alt. Og så var det selvfølgelig congrats with all the medals in the Olympics. Så nå skal vi rundt her og ta en liten... Dette her kanskje blir en egen film, faktisk. Vi får se hva vi får til. Vi får se hvor mye. Vi skal få en fyr til å prate for oss. Dette kan bli superduper spennende. Hello, my name is John Van Blaricum, aka Johnny Ringo on our videos. This is Las Vegas Bus Sales. I'm doing this on YouTube right now. We're trying to create a channel called wheelbase.media. And there's not much up on there right now, but we're gonna get that up there and running. And it's really gonna be anything based around wheelbase. And our main focus in the beginning is gonna be transportation and the school bus conversion crowd. We're gonna try to learn a little bit and try to share it with everybody. So that's wheelbase.media. You know what, if I can, let me grab something real quick. I'm gonna grab a soda and just drink some sugar. Of course. I'm telling you. Dette her helt nydelig. Nå vi altså inne og produserer film. Det beste jo at han selv har en YouTube-kanal, så dette her jo kjempegøy. Så nå skal vi prøve å lage noe sammen, og så skal vi se hva dette her kan føre til i fremtiden. Kanskje vi kan få litt amerikanske serier? Hvem vet? Da blir det altså en liten prøvekjøring med denne Bluebirden, og han prater jo i vei. Dette her en drømmedag. Tenk at vi bare kan gå inn til et kontor, og så får vi oppleve dette her. Men jeg må jo si at bussen innvendig jo ekstremt primitiv. Dette her jo ikke noe vi hadde sett i Norge, men det artig å se hvordan det her funker her i Amerika. I do love driving these buses. What type of gearbox is it? This is a 5-speed Allison transmission. Everybody wants an Allison. Over in Europe, do you guys see a lot more ZFs? It's ZF, yes. Yeah. If they're a large operator and they're already running coaches, they know what they want. They come in here and they tell you. But there's a lot of smaller operators that are trying to grow and they're not sure what to get into. And they're operating, say, just a small, cutaway shuttle, E450 or something like that, 28 passengers, and they want to go up to like 31, 32. A lot of them, they see in their mind the growth of their little transportation company is to hop into something like this. And I always kind of steer them away from it. Unless they're really prepared, I say go to a Freightliner. You can do something like this. It's 36 passengers. It's powered by a 6.7 Cummins, very common engine. A lot of mechanics out there work on this. As far as the operator expense, it's not going to bear as much as this. You can imagine you're a small operator and you're going to take that next step and you want to move up to a highway coach. You're taking a lot of risk, because a new one can break just as easily as a used one. Finding drivers that aren't going to beat up your highway coach are harder to find than a Freightliner. Freightliner is still difficult to drive, but not nearly as a highway coach. For en fantastisk dag og imøtekommenhet. Ja. Det var helt overraskende når vi kom inn her. Altså, vi bare svingte inn med bilen, og så banker vi på døra. Og der kommer de ut, 2 fantastisk blide karer. Ja. Vi har mye å lære hjemme i Norge av den der amerikanske imøtekommenheten. Vi kommer altså hit 2 totalt ukjente mennesker, og vi har fått prøvekjøring, omvisning og et par timer med småprat her i Las Vegas. Det deilig. Ja, det det. Men vi har masse mer å gjøre i Las Vegas. Ja, vi har det. Og sola begynner jo å gå ned bak oss. Vi har mer kollektivtransportløsninger å teste i byen. Las Vegas! Vi har funnet den tredje. Jeg vil fremdeles kalle det monorail, men det jo ikke det. Men altså, etter en lang dag i Las Vegas, og du har spilt bort alle dine penger, så
så kan du altså gå hit og ta denne her da trammen, som de kaller det, til hotellet ditt. Så dette her er en genial løsning. Det jeg savner, det er at det hadde vært en sammenheng. Du kan ta denne mellom 3 hoteller, og så må du da gå et stykke for å finne neste, som da tar det mellom 3 hoteller, og så må du krysse gjennom hele sentrum over på andre siden for å finne en linje da, som tar deg på baksiden gjennom byen. Som faktisk også da koster penger. Også dette systemet her er jo vaierstyrt. Det går jo da på 2 skinner, men det trekkes frem og tilbake med vaier. Men vi må se å komme oss med, og her er det faktisk folk. Tram 1 går til Luxor, Tram 2 går til Mandalay Bay. Og vi vil jo til Luxor, for det er der vi bor. Det er der vi bor. Så da tar vi eneren. Dette var vel eneren? Nei, det vet jeg ikke. Men det finner vi ut av. Da suste vi forbi hotellet vårt. Så det betyr at vi er på feil tog. Og nå er jeg spent, for jeg leter jo på morgenen i dag etter denne stasjonen. Jeg gikk jo rundt på hele hotellet for å finne hvor er stasjonen henne. Så nå skal vi finne ut av hvor er det vi havner når vi går ned trappa. For det er jo ikke skilt da. Og vips, var vi på kasino. Sinnssyk opplevelse å være her i Las Vegas. Og tusen takk for at du har sett filmen. Hvordan er det med økonomien, Tom? Nei, det er blakk. Nei, det må jeg selge hus og bil og hjem og unger og alt da jeg kommer hjem. Alt må selges. Ja. Selv det du har av klær, hår, alt. Ja, det har jeg solgt allerede, så dette her er lånt til klær. Nei, ikke sant. Gi det tilbake til meg nå. Kom igjen her nå. Nei, vi må komme oss vekk herfra før vi blir helt konkurs. Men det her har vært en kjempeopplevelse. Slipp på knappen, men dette abonner, og da får du med deg resten av vår reise her i Amerika. Og selvfølgelig våre vanlige filmer her på YouTube. Vi snakkes. Kos deg masse. Vi må hjem og tjene penger. Dette her går ikke lenger.